God dagen. Ja, Fredrik, hva var forventningene dine til turen her? Den var jo rimelig høye da. Midtvinters virker alt så uendelig langt unna. Når du står der i vinterstormen og kjenner at stormen river i jakka, da er det godt å ha minnet der. Minnet om 2-kilosørreten, som har oppdaget den bitte lille døgnflua på elveoverflaten. Den lille rodanien som forgjeves forsøker å brette seg ut og ta til vingene før det er for sent. Og det beste med det hele, du står der med stanga og en prikkfri imitasjon i enden av fortommen. Vi hadde planlagt i lang tid, nistudert kart til vi ble grønne, målt opp avstander i kartet med millimeterpresisjon. Vi hadde ligget våkne på grunn av egenkomponerte vårfluepupper som ikke ville flyte slik vi ønsket. Alt var planlagt til minste detalj. Nær sagt ingenting skulle overlates til tilfeldighetene. Kanskje bortsett fra været. Den første delen av sommeren 2019 var alt annet enn snill mot oss fluefiskere. I juli snødde det på 400 meter, og alt som hadde ligget så flott til rette etter en tidlig vår, sto nå i fare for å bli ødelagt av iskaldt sommervær. Likevel var vi ikke helt motløse. Det var tross alt juli og blå himmel da vi krysset svenskegrensa og kjørte inn i Västerbotten. Nå har jeg gått hele dagen nesten uten å se en stor fisk vake. Jeg har sett stor fisk, ja, men ikke sett en vake. Men nå ser jeg en ute her. Så den får vi skremme. Ta. Vi får se. Det er en av delene. Det var bare å vade seg i posisjon. Fisken valket sparsomt, og det kunne se ut som den kun tok små Baetis rodanier. Ville ikke ha på første kastet. Litt lengre kast denne gang. En strømvirvel tok tak i flua og fikk den til å stripe bitte litt. Var det ødelagt? Neida. Den sitter! Jeg synes jeg fikk satt et godt tilslag før fisken gjorde et kjempehopp og forsvant. Han tok. Men det hjelper jo ikke det, vet du, når han ikke sitter 18 på etis. Jeg mistet mange fisk med den flua, så jeg tror det er et eller annet gærent med den. Jeg håper han sitter på, da. Det var en bra fisk. Størrelse 18 mottakerløs, vet du. Jeg fikk bare den ene Kanskje sjansen. 20 til, men jeg er ikke sikker, jeg. Det var ingen flere fisk som var oppe og vaket. Men at det var døgnfluer i lufta var et kjempegodt tegn. En drøy uke før den virkelige turen skulle starte et lite stykke lenger nord. De østlandsbaserte gutta var ivrige etter å komme seg ut den første kvelden. De hadde hatt en særdeles trå start på sesongen, med lite fisking.
Derfor var det ikke sene med å komme seg ut denne første midtsommerkvelden i Sverige. Begynner med kilosfisk. Deilig å være i gang. Første plassen, altså. Og det vaks igjen. Streamerkongen. Å, fytti rakkeren! De så pene. Ja. Har du sett? Uff, hva meg. Så feit. Hæ? Den pen. Det godt over kiloen. Å, fy. Jeg bare... Oi! Den dritfeit. Både Fredrik og Alexander Jeg får holder fisk for på deg. kroken. Dessverre alt på streamer. Der datt den. Det ingen aktivitet i lufta denne første kvelden. Jeg kjente at den satt dårlig hele tiden. Jeg bare satt jo stang under armen sånn, vet du, for å se på en melding. Plutselig bare puff! Morgenen på dag 2 startet med mer av det vante været. Regnet tromma mot teltdukken slik den hadde gjort de fleste turene før på sesongen. Og gutta som ikke kom seg i seng etter fisketuren kvelden i forveien, hadde ikke noe voldsom hast med å komme seg opp. Det iskalde sommerværet hadde lagt en demper på Jeg stemninga. meg imponert over sjåpaseren min, at han holder så mål. Fordi altså, i går, når vi la oss, så var det kaldt. Det må ha vært. Det var veldig kaldt i går. Og når temaet rundt frokostkaffen den gode isolasjonsevnen til soveposen, skjønner man at noe som det ikke skulle vært, når vi skriver tidlig i juli. Det var helt sånn blikk sånn som dette, så bare la han et sånn blinkast inn der, så bare smukk. Så tok han oppi der. Ja, litt høyere opp liksom. Da vi omsider kom oss i elva, gikk praten på det samme. Det var ikke noe bedre å prate om enn streamerhistoriene fra i går. Og mens Fredrik blindkastet i strømmene, Har du sett noe, eller? håpet vi vel egentlig mer på svar enn på spørsmål. Det var bedre å sette seg til ro i campen og jekke en trøstepils. Vi ble sittende og prate om at alt var bedre i fjor. Og det stemte sikkert. I hvert fall fram til 3:00. Da begynte det å skje ting. Vi så først ett vak, og deretter et par til. Alle var fra samme fisk. Det var bare å hoppe i vaderen og komme seg i posisjon. Denne skulle vi ikke la gå til spille. Vi hadde sett noen rodanier i lufta, så valget av imitasjon var enkelt. Nei. Nydelig. Det gikk som det måtte gå, men vi hadde i hvert fall fått trua tilbake igjen. Det var bare den ene fisken som vaket i de øvre delene. Derfor valgte vi å flytte oss litt lenger ned. Der det noen stilleflytende partier. Fredrik fant seg en Bare legg fisk nå, som du. sto og vaket ca. 40 meter ut. Som vanlig var det litt dypere enn Fredrik håpet, noe som medførte en ufrivillig vask av flueboksene. Det skulle bli hverken årets første eller årets siste. Lite med vann oppi den. Selv hadde jeg sluppet meg noen 100 meter nedstrøms. Der sto det en virkelig basse. Jeg hadde gitt bajetisten i størrelse 18 en ny sjanse. Fortommen var lenger enn noen gang. Yes! Fedda kommer bak med han også, så vi kommer mannsterk og hjelper deg. Det pers til Erlend. Jeg flytter meg. 6-6? 18.
Nei, det... Nei. Jeg ser den faktisk. Nok en gang hadde flua spilt meg et puss. Dette var den tredje store Går det greit? fisken som røyk på akkurat den Den var flua. vond. Og flere sjanser skulle jeg ikke få. Hittil hadde det blitt dårlig med fangst på Fredrik, og da vi flyttet oss på oversida av en av de store kulpene i elva, så Alexander et vak. Han er jævlig lang. Jo nærmere land her jeg kommer nå, jo mer kjenner jeg sånn trekk. Så det er ikke lett å legge av det kastet der selv. Nei. Og siden Alexander hadde fått fisk tidligere, overlot han sjansen til Fredrik. Oppstrøms på det der, over alle de strømmene. Vakene var bittesmå. Den overrasket jo ganske stort da. Det var ikke veldig mye aktivitet der og da, og så var det jævla stilig når vi plutselig fant denne som ingen av oss hadde jo forestilt oss at det var så stor som han var. Det var jo liksom, ja, hva var det? 3 meter fra land. Det var en veldig sånn skinkig strøm, og denne sto på en måte i en sånn bakevje av denne, så flytet var liksom relativt vanskelig. Åh, det hadde vært så strøkent om man hadde fått den på riktig side. Så hadde ingen av synet av denne flua. Den var jo helt borte. Og så vaka med en gang. Bare sånn sipp. Og så vaka han enda en gang, bare sekunder etter. Og det var også bare sipp, og jeg måtte jo dobbelt spørre Vaksik 2 ganger. Var det flua mi? Nei, jeg tror ikke det, sier han. Nydelig. Jeg ser ikke flua, jeg. Nei, ikke heller. Og det var det min? Nei. Jeg håper ikke det. Og så vaka med enda en gang, altså. Var det flua mi? Nei, jeg er ganske sikker på at ikke det var flua di. Men så ser jeg liksom på snøret mitt at det begynner å strammes opp, så jeg tenkte, faen, er det noe? Og så løfter jeg bare opp stanga, og der satt den. Og det er en hylskreik nedover elva langt ut på Bertingen. Jeg tror jeg hadde den 5 ganger på skolen, jeg. Altså at kun fordommen var utenfor stangeringene, og den fløy faen og ut 5 ganger. Å, fy faen! Ok. Jeg synes jeg kjente at det var litt stramt i andre enden her. Faen, og kukka skal vi se til. Det tok vel en 15 minutter å få den inn. Sterk som juling. Ja. Man blir jo bare god. Det var flua mi. Det er så sykt det. Du har den i hvert fall i andre enden. Jeg tipper du har pers i andre enden der, ja. Ja, helvete altså, du er fæl. Du er ordentlig fæl. Det er pers. Hva er persen da, Fedda? 1,6 eller noe, mener jeg. Kan godt det. Den er så svær, den. Fy faen. Nå følte jeg meg snill. Ja, det... Fy faen, han styrer jo stangefælt nå. Ja, to den der. Dra til helvete! Hæ? For en fisk! Ja, fytti. Endelig så klarte jeg å få opp en av disse beista her. Nå har du gått over 2 fedda. Skal jeg ta den opp? Ja. 2,5 kilo blank. Fredrik hadde overgått sine villeste drømmer.
Og det allerede på dag 2. Vi bestemte oss for å rette snuta hjemover igjen og tilbake til gamlelandet. Det nærmet seg midnatt da vi endelig så sola. En drøy time senere klappet vi til kai og slo oss til ro. Hva vi opplevde de neste dagene er det bare å glede seg til. Det får du være med på når neste episode av Nydeligokka 2020 slippes.